Mitt navn er Tene Gedre Shamil Sahir. Jeg går ved navnet Shamil, og du klarer ikke å stave det. Greit? Bare. Ikke prøv engang! Jeg er nesten 13. Jeg er ganske nybegynner på orienteringen. Kan vi komme over her, alle sammen? Skal vi få starta? Hei, alle sammen, og velkommen til årets første koldtrening. Håper dere gleder dere til det. Så også gøy å se noen nye fjes. Det blir skikkelig bra. Så i dag så skal vi skal ha noen morsomme øvelser, som vi pleier. Så skal vi ha litt O-teknikk. Og så skal vi også ha en del løpstilvenning i terrenget, da, nå som snøen er blitt borte. Men vi starter med å varme hendene våre litt. Så hvis alle kan komme her, så steller vi oss i en ring. Det her er hesteveddeløp. Men da tar vi to hopp. Og så tar vi to hopp. Og så tar vi to hopp. Og så har vi en liten jubel. Oi. Så begynner vi å nærme oss oppløpet. Og da er det stor jubel tre ganger. Oi. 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 Bra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stykker. 3, 3, 3. Og det er om å gjøre for hvert lag å finne den lengste pinnen. Klar, ferdig, gå! Noen ganger så finner de en sånn liten pinne. Av og til så er de kommet med digre tømmerstokker. Så nå er casen at vi kan bære den etterpå. Da. Og da er det 15 sekunder igjen! Da må alle være her! Bare én pinne på laget. 3, 2, 1. Det er bra. Dere skal opp til Erik. Så skal dere løpe rundt Erik, og så skal dere ned hit. Ok, én ting til. Klar, ferdig, gå! Det er kjempebra! Alle sammen skal rundt Erik! Rundt Erik! Og helt opp til meg! Ja! Yeah! Det er bra! Dere to. Så dere to på lag. Og så er dere to på lag. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal ha en stafett bort til en post. Der henger det noen klyper. Så skal dere ta en klype. Så skal dere ta tre spennstopp. Så nå er det ordentlig frosk opp. Og så skal dere komme tilbake hit. Og så veksler dere med nestemann. Nei, jeg sa ikke start. Klar, ferdig, gå! Ordentlig spennstopp nå. Kom igjen. Det er kjempebra. Det er bra. Det er kanonbra. Kom igjen nå. Knallbra! Det var den siste. Da tror jeg det var tomt. Det var fem. Fem. Jeg syns det var ganske fin, for at endelig fikk jeg øvd litt på å bevege anklene mine uten å knekke dem. Knallbra innsats. Er vi klare for å kjøre verdenspremiere på noe som heter Pokémon-orientering. Her ser dere den streken. Dere skal ikke løpe på utsiden av den streken. Alt skjer på innsida her. Ute i skogen så henger det 29 Pokémons. Ja. Det er sånne små lapper som er ca. så store. Og de ligger på bakken. Så det står bak her f.eks. at du kan finne noen lapper på høydepunkter. Og da må dere si på kartet da, hvor er det er høydepunkter innenfor det området her. Det er for eksempel her er det et høydepunkt. Der er et høydepunkt. Men dere, har dere spørsmål, så kan dere spørre meg også underveis. Jørund? Kan du begynne? Klar, ferdig, gå! Sånn blir det. En her. Og nå er vi ganske sikkert her. Vi trenger bort hit. To svømmer. Og så skal det være rett borti her et sted. Hvor jeg står nå. Sånn. Her. Hvor jeg ikke så den. Dragonite. Som er drage og flygende. Og nå er jeg nødt til å løpe gjennom her.
Pinsy, som er en bug-pokémon. Hei! Jeg synes det er kjempegøy å kunne... Det gir meg drøsj å løpe og finne ting. Orientering, det er en ekstrem mestringsfølelse. Hver gang man finner posten, så får man en god følelse. 6, 9. 9 ble det. Og den ene, de eneste typene jeg mangler, gress. Jeg synes det er kjempegøy. Gøyere enn jeg trodde. Og enklere enn jeg trodde også. Begge to pluss. Ok, kan jeg få alle sammen? Hva synes dere om denne typen orientering? Var det gøy, eller? Må vi må gjøre det igjen. Jeg synes det var veldig flinke både på orienteringen og på de andre øvelsene vi hadde. Også etter påsken så blir det trening hver torsdag, som vanlig. Så håper dere kommer da. Også får dere god tur hjem. Kjempebra jobba deg. Ha det bra. Jeg synes orientering er kjempegøy. Det er en fantastisk måte å finne nye venner på. Og så synes jeg også det er en fantastisk måte å bli kjent med skog og mark på. Så hvis du er friluftsperson, prøv orientering.